Takk for det. Da har vi tenkt å åpne for spørsmål fra salen. Før vi bare sier at jeg I politeknisk forening, så det sånn at vi har ofte debatter om temaer hvor folk gjerne har en sånn litt religiøs holdning. Vi tar på ene siden og andre siden, og da har vi alltid enig om å krabbe det at vi stadig nærmer oss midten. Sånn som med det på vis, og det andre at her det flere mennesker enn jeg vant til. Så har litt overbærenhet, og ikke jeg helt klarer å følge med etter det der som stiger. Det noen som har noen spørsmål eller kommentarer de ønsker å komme med? Yes! Bendik Rugaard. Bare helt den siste som Erik var inne på, det med teknologien, den jo fantastisk, den kan åpne alt, og arkivene jeg helt enig I. Men problemet her, det jo at det ikke teknologien som henger etter, den løper jo fort som faen. Men det jussen I det hele, altså hvordan, vet du bedre enn noen andre, hvordan får du gjort noe med rettighetene? Jeg må si at ja, helt klart, men da må man begynne å se hva, ok, hvilke løsninger har de funnet I de landene hvor man faktisk gjør det. Altså, men man bør gjøre det, for det jo ikke, altså, sånn som det nå, hvis jeg låst inne for det store flertallet av folket, så jo, dette ting som har null verdi, det hadde vært spennende å se hvilken verdi det kan ha. Jeg sier jo ikke at det nødvendigvis skal gis på gratis eller med tap. Jeg snakker meg faktisk om å utvikle forretningsmodeller, basert på dette. Jeg tror det fullt mulig, men da må man begynne et sted. Han hadde noe å si. Ja, bare sånn kort innpå, så det jo akkurat det som den store utfordringen for oss I NRK, og det en ekstra stor utfordring for oss, for det at publikum I Norge, altså folk flest I Norge, føler at de har vært med å finansiere det arkivet, og mener at de har krav på å få det igjen. Og jeg mener jo at det har de, helt klart, men, og altså dere aner ikke hvor lenge jeg kjempet for å få lov til å legge ut bare den Monsen-greien som en nedlastbar fil. For det eksemplarfremstilling, og det ikke måte på hvor komplisert det, og to nogram og alle sammen, det liksom samtlige, føler jeg av og til, imot meg når jeg kommer til denne forslag. Og så sitter publikum der ute og krever egentlig at ja, dette må dere jo tilgjengeliggjøre. Og jeg kan love deg at vi jobber med sammen, vi har et eget skoleprosjekt nå for skolene, for det litt lettere der hvis vi tilgjengeliggjør bare for skolene, ikke for hele publikum, men jeg ønsker jo selvfølgelig at vi skal kunne tilgjengeliggjøre så mye som overhovedet mulig på både formater og plattformer som så åpne som mulig, og gjerne med Creative Commons-lisenser og grupper. Men noen må gjøre noe med jussen der. Og det sånn det virker som de vil heller at det skal ligge åpne og ikke bli brukt I noen ting, enn at vi skal legge ut. Og det blir også litt feil. Jeg tror ikke at musikkindustrien taper penger på salg av Rammstein-plater, fordi at vi tilgjengelig en episode av Autofil hvor vi brukte Rammstein I bakgrunnen. Men det virker som det de tror. At nei, da taper vi salg, fordi at dere har brukt den musikken der. Da. Helene kan du si noe? Helene Holand, jeg har et spørsmål I forbindelse med dette med debatt. For du snakket om blogging og debatt og slik ting. Så tenkte jeg litt på det at Dagbladet la jo nå på registrering på når du skal legge på debatt, eller legge til en kommentar på artikler og slik, det tror jeg er artikler og debatt. Det vil jo på en måte være med på å strupe trafikken en del. Hva tenker både du og kanskje også Torri rundt akkurat det man legger på enten e-postverifisering eller registrering på debatt som forbrukeren forventer på en måte å få lov til å uttrykke seg, men så har man utfordringen med at det blir mye dritt da, på en del av de debattene? Det har du helt åpenbart. Det var det som var så interessant med den diskusjonen som jeg forstod å ta med journalisten fra Dagbladet. Det finnes jo tiltak. En registrering, en annen faktisk altså at du har en moderasjonspolitikk. Det finnes ganske mange nettsteder som rett og slett sier at hvis ikke dette, jeg mener faktisk at VG har det I sine artikkelkommentarer, hvis ikke kommentaren angår det som står I artiklen, så forbeholdes retten til å stryke, eller noen off-topic-klausul kan man kalle det. Ellers så har du sorteringssystemer, filtreringssystemer, det veldig vanlig I disse svære diskusjonsforumene at du kan liksom, ta ting opp og ta ting ned sånn at de havner under horisonten. Så du har forsovet en del ganske velprøvde tiltak du kan sette inn. Jeg vet man har prøvd en del av de I Dagbladet. Min viktigste kritikk mot prosessen I Dagbladet har vært at den har vært lite åpen. Jeg synes for eksempel at de hadde stått seg på å ha veldig tydelige bruksvilkår. At de sier at dette faktisk altså, en peker til norsk lov, og dette det vi forbeholder oss retten til å gjøre. Dette og også når journalistene deltar I debattene som de av og til gjør. Så synes jeg at det hadde vært ryddig å si hvilken rolle har journalisten da? Altså, det som privatperson, eller det på vegne av redaksjonen, eller hva dette her? Så jeg synes det har vært litt uryddig. Registrering for så vidt helt greit, ja. Altså, man vil få lavere trafikk. Det vil man få. Nå må jeg si at trafikken på en del av de debattene enormt høy, så jeg vet ikke om egentlig
den så høy at det uoversiktlig. Så jeg lurer egentlig på om det nødvendigvis kan være til veldig stor skade for akkurat Dagbladet, fordi de har så mye trafikk i utgangspunktet. Det et større problem for små lokalaviser. Jeg tror det var Bladet Tromsø som hadde måttet innføre tvungen registrering nå. Fordi det hadde vært så veldig mye drittslenging mot Kristinskvist Norge eller sånt nå. Og jeg gikk inn og så på det ganske riktig, der stod det veldig mye rart. Og hvis det klart, hvis du innfører tvungen registrering da, så går du ikke ned fra liksom 1000 kommentarer til 350. Du går kanskje fra 20 til 3. Det ikke sikkert at det en dårlig ting. Mange av oss blokker elever, men det kommentarer også, ikke sant? Så spørsmålet om det volumet som teller eller kvaliteten om du vil, jo da en diskusjon man må ta da. Ja, dette et veldig interessant spørsmål, da, for det hele tiden en trade-off mellom kontroll og deltakelse. Og så det ikke noe problem hvis det sånn som Eirik Knut som skriver der, men de fleste ikke så reflekterte. Og den store utfordringen for meg, mener jeg, krenkelse av privatlivets fred. Jeg har ingen problem med rasismen, for den blir møtt i et motinnlegg 3 minutter etterpå, og det sånn debatt fungerer, altså det på en åpen markedsplass mot sannhet på et vis. Men når det dreier seg om dyp private forhold, så det et problem når de blir publisert på nettet. Vi innførte for flere år siden mobilregistrering, og etter 9/11 så det slik at enhver mobiltelefon i Norge knyttet til en identitet. Før så kunne du gå og kjøpe deg kontantkort på kontantkort på kontantkort, nå må du selv da det nå en identitet. Det har ikke gitt noen reduksjon i vårt debattforum som har 10-12 000 innlegg om dagen. Men det blir på en måte en litt sånn klam, og jeg tror du er inne på en artikkel i fremtiden. En artikkel uten mulighet til kommentar. Og der står vi overfor en stor utfordring. Hvordan skal vi få til dette? For det sånn, vet du, at hvor mange omganger har det vært av Idol nå? 5 eller 6 eller 7 eller noe sånt. Vi har fått fram en som kan synge, ikke sant? Det Kurt Nilsen. Alle de andre har vi glemt mer eller mindre, og det har vært flere. Og sånn det. Akkurat sånn det på internett, og sånn det på Wikipedia. 3% bidrar med 90% av artiklene. På YouTube 6%, 80% av videoene. Altså, det kreves vanvittige mengder for også å skape kvalitet. Og der det en utfordring for oss som i hvert fall VG og Dagblad som store og har en viss kontroversialitet rundt seg. Da. Det enklere for Eirik Knut å være deltaker i sin debatt, for da skaper vi også en annen tone. Hvis du skal bygge et godt bed, så må du delta. Men hvis det vi produserer i hvert fall mer enn 8 ganger Bibelens tekstlengde daglig da, av brukergenerert innhold på VG-nett. Og de av dere som redaktør for det og vil hjem og lese det er rett og slett ikke mulig da. Så det her det store utfordringen, men det jeg opptatt av at vi står nå overfor den mest utdannede generasjonen i historien. Hvorfor ikke ansvarliggjøre den originære ytre? Hvis dette så farlig, hvorfor går vi til den tullingen som har publisert dette om privatlivet til Spitzenlogel? Og jeg har holdt på med dette i 8 år, vi har enda ikke hatt en rettsak og ingen fellelser i PFU. Så vi gjør jo problemet mye større enn det som alltid. For det man egentlig gjør å ta pub-debatten inn på en virtuell pub. For det jo som du sier, det vanskelig å holde oversikt i den der dramatiske... Man sitter ikke der og klarer på å følge alle disse debattene på en gang, og hvis man tar det bort, så blir det mest luka bort. Men dette en stor utfordring, særlig for seriøse medier. For øvrig å si at altså, en fordel vi har nå med ny teknologi, jo sånn at selvfølgelig, sånn det var før, i gamle dager prøvde jeg å skrive avisenlegg, og det stort sett ikke tatt til, og da ble det ikke bare søppelbøtta, og det ble jo ikke publisert noe annet sted heller. Nå har folk alltid et sted å gå, så man begår ikke noen stor demokratisk synd ved å si, vet du hva, dette for dumt. For det finnes en million andre fora. Og hvis folk virkelig er interessert i å finne de meningene, så det lett å google seg frem til. Så sånn sett det også mindre dramatisk. Altså det, jeg tror egentlig ikke hovedproblemet at folk skriver stygge ting om andre. Jeg tror hovedproblemet at kvaliteten på diskusjonen blir så lav at den blir uinteressant. Og det jeg skjønner at det veldig vanskelig for VG og Dagbladet som har så mange debattanter og så stort trykk som de har. Og det var på en konferanse vi snakket med han Kevin Rowe som laget et DIGG-systemet som har da millioner av brukere. Og han fikk spørsmål om at DIGG jo en suksess som trafikkmessig, men det jo en katastrofe, sånn rent sosialt, for det jo stort sett mye krangling der også. Og det som han sa, det var han helt enig i, og det de jobbet med, som jeg tror viktig, en ting det med segmentering, altså hvis man klarer å segmentere og ikke, altså jeg skjønner at det vanskelig når du har en debatt på en artikkel som handler generelt om islam, da har du et problem,
Men det, det hjelper veldig, altså et billig nettsted som heter Flickr, som like stor som Digg egentlig, har mye mer høflige diskusjoner. For der det mer segmentert, og de som interessert i det, de sitter der, og de som interessert i det, de sitter der. Mens på Digg så skal alle diskutere alle sakene, og det blir vanskelig. Og det andre det med deltagelse, og det var vel også hun, Katarina Feig, som startet dette billednettstedet Flickr, som sa at når de startet det, så behandlet de det som en stor fest, og de sto i døren og, tok, og ønsket alle velkommen. Og det er en helt vanvittig stor jobb til å begynne med, og den blir jo større og større etter hvert som du får trafikk. Men hvis du behandler de første som kommer inn veldig, veldig fint, og ønsker de velkommen, og forteller de hvor de skal henge hatten sin og hvordan de skal oppføre seg, så begynner de å hjelpe deg senere. Og det har jeg sett både på min egen blogg og på den NRK Beta-bloggen, som nå begynner å få ganske mye trykk. Kvaliteten på kommentarene er veldig, veldig høye, og, og vi har gått fra å måtte sitte og svare hver eneste kommentar, til at brukeren nå hjelper oss å svare før vi har rukket å svare. Så da blir ikke den jobben så uendelig stor som man skulle tro på den da. Og, og jeg savner for så vidt journalistene våre i VG og Dagbladet som deltaker i den debatten. Og når jeg diskuterer med journalistene i NRK, så vet jeg at det er vanskelig, fordi de synes det går på kryss av sin journalistiske integritet, og det er privatpersoner og journalister som gjør det. Men jeg tror det må løses på den måten. Gjerne komme en kommentar til min egen relasjon. En ting jeg synes har vært litt borte her er jo de som skriver, og den opplevelsen av å skrive. Jeg skriver i aviser på papir, forskningsmessig og ellers, og så skriver jeg elektronisk på min egen blogg, eller i digitale fora, jeg synes det er mye lettere å skrive elektronisk. Fordi hvis jeg for eksempel legger ut en liten greie jeg skrev i går om at nå er nede på kant, altså, teknologien i chipdesign begynner å bli så liten at man kvanteeffekter, men så skriver jeg kvantumseffekter. Og da kommer en kommentar med en gang og sier, Espen, du mener nok ikke det du mener med kvante, ok, ja, greit, ikke sant. Altså, du har en sånn mulighet til å kjapt få en tilbakemelding, ikke sant? Men hvis jeg skriver på et eller annet på Aftenposten eller en eller annen, så lobber jeg det ut der, og så går jeg liksom bare sånn, hæ, har jeg skrevet noe som er helt feil, som jeg egentlig ikke mener, og ingen mulighet til å på en måte rette opp den saken der. Så jeg opplever jo nå flere og flere av de folkene som skriver på internett, også som forskere, legger jo ting ut for å få tidligere tilbakemelding, ikke sant? Også, også få over resultatet, altså mye mer i det elektroniske rommet. Jeg tror det er journalister kunne trenge å andre tradisjonelle skribenter kunne trenge den opplevelsen. Da, skal vi se, det var du bak her som akkurat fikk et mobiltelefon. Ja, jeg skal bare skru av den. Gunnar Lier heter jeg. Flere av dere i panelet mente jo at broadcast eller flyt-TV ville overleve, blant annet på grunn av store, viktige begivenheter og direktesendinger og sånn. Men hva med papiravisen? Vil den overleve? Og i så fall, hva slags rolle vil den få? Du ga jo oss et lite bilde på hvordan den kan komme til å se ut. Hva mener dere? Kanskje Tori som er... Du blir filmet her. Men jeg tror vi kommer til å se en, nå skal vi huske på at vi bor i Norge, og det er et, av og til en, det har noen fordeler ved seg, det er et lite språksamfunn, og det er noen sånne infrastrukturelle ting som ligger til rette for oss. For eksempel at ikke det bor veldig mange i alle byer, for eksempel. Men det jeg tror er at masse kommunikasjonene vil i større og større grad bli gratis, mens nisjeproduktene vil bli enda dyrere. En av mine ideer er å lave et magasin som koster 270 kroner, og som det er kult for ungdommen å bli sett med. Bare se på olabuksene deres, eller t-shirtene deres, eller altså den generasjonen. Det er klart at det finnes marked for den type vanity også i magasinbransjen. Mens hvis vi ser på... Det er litt samtidig, hva er det? Men hvis vi ser på i de store internasjonale byene, så er jo gratisavisene på fremskritt, ikke sant? Jeg tror at vi kommer til, det er to tydelige trender. De større byene kommer til å bli enda større. Miljøproblematikken gjør at enda flere må commute, og en gjennomsnittlig commute-tid i de største europeiske og amerikanske byene har gått opp med cirka en time bare de siste 8 årene. Jeg er ikke sikker på at du kommer til å sitte der med en laptop. Jeg tror du kommer til å, hvis du får det i handa, og du vil bli raskt oppdatert, så tror jeg det ligger noen muligheter der. Men at det kommer til å bli utfordrende, for eksempel for en avis som VG, som er en løsalgsavis, som kommer helt sist. Det er enklere for eksempel for Aftenposten, som er hjemme på frokostbordet. Men problemet for Aftenposten er jo at deres brukermasse er så gammel. Mine fremste strategiske rådgivere er mine barn. En jente på 12 og en gutt på 17.
deres adferdsmønstre de jeg legger mest vekt på I alt jeg driver med mediemessig sett. Og jeg usikker på om de kommer til å abonnere på Aftenposten. Men de utrolig godt oppdatert via nettet og alle mulige kanaler, sånn som du sier her. Så jeg tror både flyt-TV og papiraviser vil få utfordringer. Men jeg skal ikke sitte her og avsi noen dødsdom, men at det kommer til at TV-seingen kommer til å gå ned, og at avislesningen på papir kommer til å gå ned år for år, som vi har sett nå I mange, mange år, det må vi huske på. Det tror jeg kommer til å fortsette. Hva sier jeg? Skal vi da gå I litt neste spørsmål? Eller? Ja. Kristoffer Jønnes, bare et spørsmål der igjen. I siste år, sånn, kanskje lenger også, så har jeg sett på VG.no at dere, I hvert fall av og til, avslutter artikler med les mer om dette I dagens VG. Kan du fortelle litt om strategien og effekten som dere har sett der? Altså det vi prøver å gjøre å differensiere papiravisen og nettutgaven så mye som overhovedet mulig. Så cirka 6% av det som publiseres på nettet daglig tatt fra papir. Det dramatisk lite I forhold til de store internasjonale nyhetsnettstedene. Hvis du ser for eksempel på New York Times, så kanskje 70-80% av det som du finner på nettet parallelt med det du finner I papiravisen. Men jeg har mindre tro på, jeg tror ikke veldig mye på at du kjøper noe mer aviser av at det står det I slutten av den artikkelen. Jeg tror ikke du da løper ut I kiosken for å finne svaret. Jeg har litt mindre tro på det, men... Jeg tror det kanskje har en indremedisinsk effekt for de som skriver. Begrenset tro på at det øker opplaget. Men det å prøve å synliggjøre forskjellen I produktene, tror jeg grunnleggende sett en riktig strategi, da. Hva den grunnleggende forskjellen I produktene? Ja, så hvis vi ser på nett I Norge, så det jo veldig mye mer øyeblikksorientert, sånn som det nå, vil jeg si. Det det vi skriver om, det som skjer her og nå, det vekter. Vi bytter jo hovedoppslag på hos oss 10 ganger I løpet av en dag. I avisen så det ett, og da det I 24 timer. Men former det hvordan det skrives om det, eller hva det skrives om? Det bare, altså, sånn, hvilket viktig nyhetsoppslag som skjedde på I dag, kanskje være overskriften også på avisen I morgen? Ja, men hvis du ser, vi kan godt ta oppslag fra Midtøsten 2-3 ganger I uka. Det utenkelig at det hovedoppslag på papiravisen VG 24 timer etterpå. Eller I Aftenposten også, for den saks skyld. Altså, du ser helt klare bevegelser der mellom nett og papir. Men der vil jo skje utvikling fortløpende. Eller en interessant ting at den avslørende journalistikken, den gravende journalistikken skjer på papir. Men nå vi blitt flere lesere på nettet enn VG på papir. Og den forstand, avstanden kommer til å øke betydelig I årene fremover, for det kommer tross alt 60 000 inn I markedet hvert år I Norge. Det en generasjon. Og 99,9% av de på nett. Så rent demografisk så vil vi bare ved å holde oss flytende øke med 60 000 daglige lesere nærmest. Så på hvilket, det blir en trade-off. Når det så viktig for merkevaren VG at den store avsløringen om Valla-saken må komme først på nett I stedet for papir, fordi at den når så mange flere? I år, om 2 år, om 3 år? Jeg vet ikke. Det det vi sliter med hver dag, for vi lever I en kapitalistisk verden. Vi skal tjene mye penger I tillegg. Jeg ikke klar over at vi begynner å nærme oss en hard stopp her sånn. Jeg nødt til å løpe, for jeg skal være på et TV-studio 1855. Ja. Det ikke noe ditt eget, det ikke ditt eget TV-studio. Nei, det ikke det. Da, Torri må løpe. Da skal du få vinflasken din en gang. Du skal få en sånn soft avlevering på de andre. Så Torri må løpe, så skal du få den en gang. Du får en flaske vin. Hjertelig takk. Og så får du et medlemskap I Politeknisk Forening IT. Vær så god. Hjertelig. Jeg hadde kunnet tenke meg, det viser som det interesse I salen, sånn at vi tar litt grann til med resten av panelen. Sorry, må du ta en løpe kontakt. Det flere spørsmål? Ikke jeg,
kanske ställa ett. Är det säkert att det alltid är önskvärt att öka trafiken? Kan det inte vara så att det en del faktiskt önskar att begränsa ingång till sin trafik? Jag kan också svara, det är helt klart. Du har alltså det är ju något som är fascinerande med nätet är att parallellt med disse svære vinnerne, så har du også en rekke ganske små nettsteder som altså, enten kan fungere, altså du har nettmagasin. Jeg har et som jeg veldig glad i, som heter salon.com, et amerikansk liberalt nettmagasin, det liksom orientert til demokraterne. Høykvalitetsprodukt, altså det gode journalister, godt stoff, gode artikler og essays og alt mulig. Og de har aldri hatt som ambisjon å være de største. Men de har, de har hatt en ambisjon å være store nok til å kunne fortsette å levere godt materiale, og komme inn på salong er sånn stille, rolig rom på en måte. Og det er jo store deler av bloggosfæren her også, så det veldig mange blogger som veldig fornøyde med å være små. Altså, de finner seg et miljø, det kan være personer, det kan være fag, det kan være små fagblogger. Og du ser at det funker, det funker helt utmerket. Men det spennende er selvfølgelig på nettet, eskalerbarheten. Så hender det av og til at det tar av, og plutselig bare begynner å vokse veldig fort. Jeg vet kanskje NRK vet av hvilke begynner å ta av, ikke sant? Altså, det er sånn som du alltid ser, og så tar et sånt lite nettsted, kan plutselig begynne å vokse, og så er det som da blir lest av 100 mennesker hver dag, kan bli lest av 100 000, så det har jo også skjedd da. Men nei, du må ikke alltid ha høyt trafikk. Det er bra. Jeg tar av den, Erik, min andre blod her, skal du si det? Nei, altså, jeg sysler med akkurat den problemstillingen i forhold til dette lille NRK Beta-nettstedet som vi har laget, som er ganske lite, og derfor så har vi veldig høy kvalitet på kommentarene, og vi har liksom en trafikk nå som fungerer veldig bra. Og jeg veldig usikker, for det kan vi styre litt selv i forhold til hvor folkelig vi er for det vi skriver. Nå skriver vi ganske tungt nærbete, og vi skremmer nok vekk en del med det. Og så er spørsmålet som vi hele tiden må stille oss, skal vi begynne å skrive litt enklere, litt mer folkelig, da skremmer vi plutselig vekk de som leser oss, for dette er litt trevlig å lese oss nå. Og så får vi en annen gjeng i stedet for, eller skulle vi starte et annet nettsted hvor vi skriver litt lettere om teknologi. Det er en viktig, det er ikke bare å jage etter flere og flere, for det kan ødelegge det vi har nå som fungerer. Jeg kan bare stille et spørsmål. Det er noe feil publikumversjon, men jeg er stadig skremt av denne journaliststudenten. Nyuteksaminerte journaliststudenten. Jeg vet jo om det er noen journaliststudenter i salen som kanskje tenker seg å kommentere dette, men utdanner vi folk til noe som egentlig er i ferd med å forsvinne? Og hvordan får vi til denne underskogen? Personlig mener jeg at journalist er ikke noe man utdanner seg til, det er noe man blir. Det er en hel del folk i norsk presse som ikke tror det, og resultatet av det er at alle journalister i Norge er like. Dette har jeg fra en kjent avisperson her. Så er vi litt sånn i uttakt på påfyll av det som finnes der på? Kan du ha noen kommentarer? Ja, jo. Jeg har litt erfaring med journaliststudenter med litt undervisning. Og det er ikke nødvendigvis sånn at de er veldig lykkelige over internettutviklingen. Altså, det er litt sånn at de faktisk nesten er mer tradisjonelle, mange av dem, at de synes det er mer prestisje å jobbe med TV og avis enn å jobbe med internettmuligheten. Det er en litt underlig sak, men det kan jo ha noe å gjøre med at man ved å jobbe i TV og avis distanserer seg fra den gemene hops mulighet til å publisere. Du sa at mange kanskje har blitt journalister og fått inn i media mer fordi de ønsker å jobbe med noe som er litt fancy enn fordi de ønsker å produsere stoff. Det er litt utrykt. Skal vi se? Flere spørsmål? Kan vi ta litt? Vær så god. Ja, hva er spørsmålet? Hva som driver utviklingen? Er det teknologien, eller hva driver utviklingen egentlig? Og denne mengden informasjon? Jeg har jo skrevet ganske mye om det. Det er et veldig interessant samspill mellom teknologi og sosiologi. De nettmediene som vi har nå, som du peker på, nett er en infrastruktur, så det dukker vokser fram en haug med medier, og det er ting vi enda ikke har sett, bare så det er sagt, det kommer spennende ting i årene fremover. De hadde jo aldri vokst fram, hvis ikke vi hadde hatt teknologien, hvis ikke vi hadde hatt maskiner som gjorde det mulig å publisere, men vi skal ikke glemme at de traff Norge på et veldig heldig tidspunkt. Fra 1960 til 1995 så gikk vi fra 5-25% mennesker med universitetsutdanning eller tilsvarende. Vi hadde hele utdanningsrevolusjonen, og kombinert på det så hadde vi også en sånn anti-autoritær bølge, altså vi hadde framveksten av den selvstendige forbruker, høyre bølge vil noen peke på, altså det var mye som lå til rette.
Folk var mer åpne for flere kanaler, tenke selv, hadde høy utdannelse og hadde teknologien. Og det umulig å tenke seg for eksempel at vi kunne hatt så mye brukerdeltakelse som vi har i dag, uten at vi da hadde hatt masse høyt utdannet, og for så vidt også mennesker med selvtillit også. Altså, de faktisk tør å gjøre det. For det krever jo litt dette her, å gå inn på nettet. Så det er, jeg pleier å si at det er nærmest en slags syklus, altså mennesket skaper teknologien som påvirker mennesket, og oppi dette så har vi også sosiologi og da velstandsøkning. Ja. Nei, da gjenstår det for meg å takke av panelet. Jeg tenkte jeg skulle fortelle en liten historie, for jeg vet at Erik liker godt fordi han skulle ønske meg til å ha med alt. Som sier noen ting om dette her med hva som dominerer på planetet. For noen år siden så skrev jeg en liten artikkel i PC World. Den husker du kanskje. Der brukte jeg uttrykket den lange halen. Og de fleste her vet jo hva den lange halen betyr, men så skrev jeg det. Sånn liten sak man skriver, ikke sant, og tenkte ikke mer over det, og så fikk jeg en e-post. Og der sto det, kjære herr Espen Andersen, vi hadde mye moro rundt lunsjbordet med den artikkelen min, der de brukte uttrykket den lange halen. Det er jo helt klart at dette er en feil. Dette er en oversettelse av det engelske uttrykket in the long haul. Vi har forsøkt å finne hvorfor du har gjort denne feil, og her var fire forskjellige årsaker at du ikke visste, at du visste, men ikke trodde at publikum visste, og forskjellige sånne videre. Og nå har vi da et veddemål om en flaske Valpolicella. Så vi vil gjerne vite hvilke av disse fire årsakerne var til at du gjorde denne feilen. Og som alle vet som har skrevet i avisene, det er den slags man får kommentarer på i Norge. Du får ikke kommentarer på sak, men språk. Så da skrev jeg tilbake og sa at nei, det er nok dere som har misforstått. Den lange halen refererer ikke til the long haul, men tvert imot the long tail. Dette med altså, det store utbudet av variasjon som finnes med veldig liten etterspørsel, som man da kan gå over nettet. Jeg finner det særlig ironisk at dette firmaet som skrev til meg ved lunsjbordet var et webdesignfirma. Det heter Innovisjon. Og jeg sa da, rett i nisjen, så er det jeg som har vunnet denne vinflasken. Sendes til Espen Andersen på BI. Og dere har vel ingenting imot at jeg legger dette ut på min blogg. Hvilket jeg gjorde. Og da hadde jeg i 3 uker fornøyelsen av, hvis du gikk på Google og googlet på Innovisjon, så kom min blogg opp over deres neste. Det er hevn. Ja. Jeg finner gratulasjonskommentarer fra en hel del mennesker som lever av å skrive, så hjertet skulle ha tatt akkurat den. Hvor fikk du vinflaska? Jeg fikk ikke noen vinflaske, nei. Det kom noen sånne rare kommentarer fra at jeg hadde ikke lest den slags. Det ligger på, bare søk på Innovisjon. Dermed så er det tid for å dele ut og takke av panelet. Erik, du er her en medlem i PFIT. Tusen takk. Jeg her er en flaske smørbid. Nå i disse tider, og så har vi en til disse to her som er medlemmer allerede. Vi fornøyer seg med vinflasken. Her er lydopptaksutstyret, som kanskje sier noe om muligheten for å foretar eller være sin egen kringkaster nå i disse tider. Dette her kommer til å er blitt filmet og kommer til å havne på internett på et eller annet tidspunkt. Jeg vet ikke riktig hvor, men følg med på vår hjemmeside. Og så gjenstår det å nevne at i Politeknisk Forening IT så har vi 3 møter til. Vi har 7. februar. Så har vi et møte som foreløpig bare en titel, og det heter Norsk Mediepolitikk. Hva er det? Skal vi se litt på den, og det arrangeres primært av PF Kultur og Medier ved Birgitte Hjemmaker og liksom, som har noen synspunkter på hva det møtet bør inneholde, og hva som alle nå ønsker å melde noen interesser, så er det Birgit som har holdt det sammen. Vi kommer til å ha et møte den 2. april. Norsk programvarebransje, hva er det? Interessant artikkel i Norsk Teknisk Ukeblad som sier at hvis programvarebransjen hadde fått den samme støtte som rederibransjen hadde fått, så hadde de skapt
dobbelt så mye verdi, eller noe sånt nå, for noen beregninger der sånn. Men vi fortsetter å støtte renovbransjen, som jeg vet ikke om det representerer noe som ligger bak oss. Kanskje vi burde gjøre en tilsvarende satsing på programvare, men da må vi først finne ut hva programvarebransjen er. I Norge så har vi statistikk på fyrstikkproduksjon tilbake til vi startet med fyrstikker. Men det veldig lite statistikk på forståelse og oversikt over hva som faktisk foregår innenfor informasjonsteknologien. Og det siste møtet vi har, som Petter snakket om, det 13. mai. Plenumsmøte med en titel IT til folket er spill en undervurdert mulighet. Og da skal vi snakke om sånne ting som spill og spillavhengighet, pengespill, kanskje primært rollespill. Og ja, jeg henviser til gjennomsnittet vår og gjennomsnittet til prosjektet. Dermed gjenstår det å takke av, og så en ting til, og det at denne debatten her kommer til å foregå i høyst uorganiserte former på Stopp papiravisen, jeg mener Stopp pressen, som er en bar som ligger i VG-huset. Det tidligere var VG-huset, den måten. Ja, det er en bar som folk som har noe medier å gjøre vet hvor er den. Og vi kommer da til å bevege oss etter hvert opp der og fortsette praten i morsomme former. Så mange takk. Hvis du har lyst til å bli medlem av Polyteknisk Forening, så er det ingen begrensning på å bli medlem. Det er bare å melde seg inn. polyteknisk.no